Nei, vår fortelling da det jo, det en slags road movie, kan du se. Hvor Jon legger ut på en erkjennelsesreise. Han kjenner ingen, han alene, han driver og sysler på hybelen sin. Og så får han en merkelig telefon. Og i det samme det skjer, så det akkurat som det skjer et ras, og han forlater på en måte den trygge, virkelige verden i det han, i det det her skjer, og skjønner at nå må jeg ut. Denne romanen av Tarjei Vesaas, Brannen, den en episk reise, et slags drømspel. Det ligner faktisk litt på Strindbergs drømspel på den måten at det denne karakteren Jon som går gjennom livet, men livet treffer Jon rett i trynet egentlig. Og jeg tenker at de utvalgtes veldig visuelle måter å jobbe på, det å invitere oss inn i bilder, det å invitere oss inn i stemninger, dette på en måte en slags allkunstverk de lager. Det veldig visuelt, det spektakulært, det hele maskineriet i bruk. Vi har valgt Helene Bergsholm til å spille rollen som Jon. Vi har ikke valgt Helene Bergsholm fordi vi ville at det skulle være en kvinne som spilte Jon, men vi har valgt henne fordi vi ville at hun skulle spille Jon. Så Helene er jo en interessant skuespiller da, som har noe særegent ved seg, som det er en slags tilstedeværelse og ærlighet som jeg tror gir den karakteren noe spennende som ikke man visste om. I 2022 så er det Vesaas år, det er 125 år siden Vesaas ble født. Vi tenkte at vi kan markere det gjennom et litt mindre kjent materiale fra Vesaas. Det er en veldig flott roman. Det er ganske surrealistisk, det er ganske mørkt, men vi tror vi også skal kunne klare å lage noe veldig vakkert av dette. Jeg synes jo Vesaas påminner oss om alt som står på spill nå. I forhold til natur og mennesker og klare å liksom billedliggjøre og i en sånn gru og samtidig veldig voldsomt vakre bilder også da, så det er jo som en fascinerende drøm å gå inn i det universet der, synes jeg.